Siden kommunens entreprenør sier til journalen at han ikke har tid til å stille opp, går vi til annen entreprenør for teggefjerning. Vi møter Terje Gisle på Blå i Oslo. Det har blitt en trend nå i dag at man kjøper tusj i litervis og blander egne penner og kliner taggene sine rundt omkring. Nå påfører jeg kjemi for å ødelegge bindemiddel i spraylakken. Det er trinn 1. Og slik skal veggen få puste og nesten all tagg forsvinne. Slik som her er veggen belastet av trykklakk som tetter fasader, og Terje Gisle forteller at for å forhindre frostsprengning og dårlig inneklima, må denne typen tagg fjernes fortløpende. Det kan også tenkes at vi må legge på litt andre produkter i en tredje omgang for å få det strøkent. Og straks er Gisle i gang med å fjerne tagg med høytrykksspyler. En kan ikke gå løs med høytrykksspyler uten videre. Du kan jo lage permanente skader i en fasade ved å bruke for varm temperatur. Han trekker også fram at han som entreprenør må ha datablad. Et lovpålagt følgeskriv som skal inneholde informasjon om farlige egenskaper og anbefalte vernetiltak ved bruk av farlige kjemikalier. EU har et mye, mye strengere regelverk enn det vi bruker i Norge. Derfor så vil det alltid dukke opp folk som importerer kjemikalier selv, som ikke har datablader. Terje Gisle forteller om taggefjerningsordningen i Sverige, og viser særlig begeistring for hvordan tagg blir fjernet i Stockholm. I Sverige bruker man mellom 800 millioner og 1 milliard kroner i året på graffitifjerning, eller klottersanering som det heter der borte. Og de bruker jo et helt annet type system for å holde dette unna i for eksempel Stockholm.